kanal. I dag skal jeg rydde rommet mitt, fordi det er helt bomba, så det kan egentlig bare se rundt. Ja, det her er rommet mitt. Dere har sett det litt før kanskje, men nå er det veldig rotete. Det blir mye bedre. Ser vi at det er litt mer ryddere her, og nå har jeg fått mye mer klær der. Nå skal jeg bare samle alt som ikke skal være på rommet mitt i en haug som jeg kan ta ned eller kaste. Og samlet alt sånn jule-DIY-greier i denne boksen her. Og så har jeg resten av tingene mine i den skuffen. Så ja, det er egentlig bare å starte. Og jeg håper at dere fikk kanskje litt sånn motivasjon til å rydde, for det er ikke alltid like lett å starte med å rydde og bare få det helt ferdig. Så dere kanskje noen gaver der nede, og jeg pakket inn noen gaver til vennene mine og Elias.
Fordi jeg har litt julestemning, og det er ikke bra. Enda. Men det er farsdag, og det er 14. november, så det er ikke så lenge til jeg skal pynte. Jeg skal pynte 28. november, så jeg kan ta dere med på det. Gled dere, fordi at jeg skal ha juletre og mye pynt, så det er bare å glede seg. Jeg gleder meg veldig til å pynte. Forresten, jeg har tatt hull i hjørnet. Jeg har to hull her, og så tre hull her. Jeg tok det tre i går, jeg måtte bare si det. Men, takk for at dere så på. Gi en tommel opp, abonner og kommenter, så snakkes vi i neste video. Ha det!